Ja, så da skal vi ha opp Egil Knutsen. Du sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet. Du er nyvalgt der fra Hordaland og sitter jo også i finanskomiteen. Så skal vi ha opp Stefan Heggelund, som sitter på Stortinget for Høyre. Vær så god. Du sitter da i energi- og miljøkomiteen, og det er din andre periode på Stortinget. Så er det Grønn Ungdom som kommer i dag ved Anna Kvam, nasjonal talsperson der. Og hvis Miljøpartiet De Grønne gjør det litt bedre ved et valg om 4 eller 8 år, så kan det jo være du havner på Stortinget, du også. I tillegg så skal vi ha opp Avinor, som jeg føler hadde en del av, på en måte hadde sikkert lyst til å kommentere på en del av det som ble sagt her i stad. Så vær så god, Egil Thomsen fra Avinor, du får stille deg opp. Det er 2 og 2 per mikrofon her. Holger Slapitz fra Naturvernforbundet, og så Fremtiden i våre hender ved Kristoffer Klyve. Dere kan komme opp. Så vil jeg bare da først begynne med politikerne. Egil Knutsen, vi har fått masse kunnskap her i dag nå. Og da er mitt spørsmål, hvordan kan dere politikere gripe dette an og lose også luftfarten gjennom omstilling mot lavutslippssamfunnet, sånn at også luftfarten kommer i tråd med Parisavtalens mål? Ja, og takk for invitasjonen og takk for gode innlegg. Jeg har i alle fall lært mye, det tror jeg alle i salen har gjort. Det var noen som innledet litt ydmykt med at det ikke er så store utslipp fra innenriks luftfart, at det bare er 1,27, tror jeg Avinor opererte med, og 1,4 tonn fra Cicero, millioner tonn. Og det er jo uansett da, mer enn hele Oslo kommune, for eksempel. Og det er jo ingen som hevder at den ikke skal drive klimapolitikk i Oslo. Tvert imot, så foregår det ganske mye. Så vi må kutte utslippene også fra luftfart, også innenlands. Og så er det ganske viktig at vi kutter utslippene også på en måte som gjør reisehverdagen bedre for folk. Sånn som vi har gjort innen andre transportformer med bybaner, T-banetunneler, togbaner, elbiler, nye flyplasser med bybaneholdeplasser i kjelleren er vi veldig glad i min by. Men flyene er eneste alternativ for mange. Derfor så må vi få på plass bærekraftig biodrivstoff. Det ble snakket her om et mål om 30% innblanding i 2030. Arbeiderpartiet har satt som mål om 40% i 2030. Det er et mål. Og dette står ikke i programmet, men jeg tror vi etter hvert fra Stortinget bør sette et mål, eller en visjon i alle fall, om å få et nullutslippsfly i rutetrafikk innen 2030. Det er et ambisiøst mål, men om Stortinget hadde satt et sånt ambisiøst mål, så hadde det sendt et signal til industrien, og det er fullt mulig å få til. Vi skal gå inn på dette med avgifter etterpå, og tekstforordningen og det, men til deg, Stefan Heggelund, som sitter på Stortinget for Høyre, hvordan vil du og ditt parti lose også luftfarten gjennom denne energiomstillingen egentlig, eller prosessen mot lavutslippssamfunnet? Jeg er enig i veldig mye av det Arbeiderpartiet sier, og jeg er enig om at vi skal ha ambisiøse mål, men så mener jeg også at vi må ha de riktige tiltakene. Og jeg mener at når vi for eksempel legger til rette for at hvis du bruker 25% bio, så kan du få 25% lavere lufthavnavgift, så er det et viktig insentiv for å få mer bio. I NTP så sier vi også at vi skal øke omsetningskravet for bio innenfor luftfarten. Dette er viktige virkemidler, da bruker vi både økonomiske insentiver, men vi stiller også krav til selskapene. Men jeg tror nok det aller viktigste, fordi vi har noen veldig gode virkemidler allerede i dag, og det gjelder 80% av innenriks norsk luftfart, og det er jo kvotesystemet. Og jeg er jo av dem som mener at et kvotesystem er den beste og mest effektive måten både å gjøre noe med utslipp nasjonalt, men spesielt globalt. Så vi må få det kvotesystemet til å fungere skikkelig. Det betyr at alt det som mangler i det kvotesystemet i dag, altså når det gjelder internasjonal luftfart og den som foregår mellom EU-land, her må vi jobbe på for at også det skal bli en del av kvotesystemet. Ja, hvordan vil i så fall Høyre gripe an det? Nei, det har jo med forhandlinger å gjøre. Altså, er det et sånt satsningsområde fremover? Ja, altså, vi ønsker jo det, og det har jo vi vært tydelige på, men det, du ser jo hvor krevende sånne ting av og til kan være. Når du har for eksempel denne markedsmekanismen, Korsia, eller hvordan man nå sier det, jeg tror det er sånn man sier det, ja, til ICAO, om hvordan man altså da kan kjøpe utslippsreduksjoner fra andre sektorer for at du skal kunne ha en karbonnøytral vekst etter 2020 i lufttrafikken. Altså det begynner som en frivillig ordning. Norge er med på den frivillige ordningen de 5 første årene.
Men det fordi at da enkelte land krever at sånne ting må begynne frivillig. Og det sier også noe om hvor krevende disse internasjonale forhandlingene men det sånn vi må jobbe for å få utslippene ned globalt, og det det som det viktigste. Vi får snakke litt om dette med muligheten for bilaterale avtaler etterpå, også dette som ingen av dere nevnte, som går på vil man ha færre eller lavere flytrafikk, færre som flyr, at folk flyr kortere, det må dere også tenke på etterpå. Men Grønn Ungdom, hvordan vil du lose landet vårt gjennom og lufttransporten gjennom og ned til lavutslippssamfunnet? Ja, takk for at jeg fikk komme først. Veldig, veldig spennende innledninger vi har hørt i dag. Jeg tror at også vi håper og tror at det å fly, både innenlands og utenlands, en del av fremtiden. Og vi jo også blant de som heier veldig på og ønsker å legge til rette for at både biodrivstoff blir mer kostnadseffektivt og miljøvennlig og naturvennlig, og at vi får testet ut elfly I større skala. Men så jo på en måte den store elefanten I rommet her litt, da, at hvis vi skal kutte utslipp raskt nok, og hvis vi skal kutte utslipp I transportsektoren, og regne luftfart som en del av transportsektoren, I henhold til de målene som satt I Parisavtalen, så det eneste vi liksom vet har høy nok effekt raskt nok I dag, at vi rett og slett må fly litt mindre. Og det må noen tørre å si. Og så må vi spørre oss hva slags politikk kan vi føre for at det ikke blir for vondt for folk å fly mindre, kanskje til og med I lengden at det blir bra for folk, fordi vi bygger opp andre transportalternativer som blir attraktive. Men I lys av det så det liksom tre ting da, som jeg mener vi må diskutere, og som det lagt opp til at vi skal diskutere I dag. Det ene hva slags avgiftsnivå vi skal ha på flyreiser. For det flyreiser I forhold til klimaeffekt, den aller mest feilprisa tjenesten nesten vi har I Norge I dag. Det andre taxfree-ordningen, og det tredje som vi ikke har snakket så mye om, det kapasitetsutbygging. Det greit når vi har mål om å kutte 40% I transporten vår innen 2030, at vi samtidig bygger ut nye rullebaner, for eksempel på Gardermoen, som faktisk forutsetter en økning I antall flyreiser for å skulle være nødvendig. Vi kommer tilbake til alle de punktene som du nevnte her, men jeg synes vi går rett på taxfree, siden det på en måte den rapporten som lagt frem her I dag. Og da spørsmålet, nå har vi hørt det beskrevet av fremtiden I våre hender, og da spørsmålet, ville man ha innført en sånn type ordning I dag hvis man hadde blanke ark? Egil Knudsen. Nei, åpenbart så ville en ikke innført en slik ordning I dag om en hadde hatt blanke ark. Så skal det jo sies at jeg blant de som kritisk til ordningen, men den har jo tjent oss godt for å kunne opprettholde et luftbanenett over hele landet. Et banenett som jeg tror om 30-40 år, når Norge kan være en pilotnasjon for elfly for eksempel, vi vil være ganske fornøyde med at vi har en så desentralisert lufthavnstruktur. Så tror jeg at taxfree-ordningen til slutt vil bli faset ut. Arbeiderpartiet har sagt at vi vil vurdere det I forbindelse med at neste avtale utløper I 2022. For oss har egentlig ikke det klimapolitiske vært det avgjørende. Her fremtiden I våre hender påpekker jo også det at klimaeffekten av å avvikle taxfree-ordningen så som så. For oss det et helsepolitisk virkemiddel å verne om og styrke vinmonopolets posisjon I Norge. Men med deg, dere I Høyre, da ville dere ha innført den ordningen hvis den var hvis det var blanke ark, og hvis ikke dere ville ha innført ordningen, hvordan kan du da bidra til å kanskje fase den ut? Du vet at vi høyrefolk jo veldig glad I avgiftsfrie zoner. Så det kan godt hende vi hadde funnet på noe sånt. Nei, men helt ærlig talt, jeg for taxfree-ordningen. Grunnen til at jeg det både fordi at den, som det sies her, den har vært viktig for at vi skal ha desentralisert flyplassnett I Norge, og jeg tror vi må ta innover oss at vi lever I et litt kronglete land transportmessig, og at det ganske mange mennesker som avhengige av å fly av og til, både I jobbsammenheng og I andre sammenhenger, og det synes jeg vi skal ha respekt for. Og når vi også hører fra denne rapporten at klimaeffekten av å fjerne taxfree-ordningen, den kanskje ikke så stor, og man også argumenterer for at ja, men vi kan finansiere disse flyplassene på en annen måte
en litt mer byråkratisk måte, virker det som på meg, hvis vi bare fjerner denne taxfree-ordningen. Da tror jeg vi beveger oss inn på et område som litt farlig for alle oss som opptatt av å gjøre noe med klimaendringer. Jo, det fordi at... Hvis du oppnår flere gode gevinster ved samme tiltak? Jo, men poenget at det fordi hvis klimaeffekten liten, hvis det blir en symbolsak for klima, men folk irriterer seg over at et sånt gode fjernes, så skader det det lange løp klimasaken. Jeg tror fortsatt, dessverre, det for mange som tenker på klimaforkjempere, som folk som mener at det viktigste vi kan gjøre å dusje kortere, ta på oss Marius-genseren og bruke mindre strøm, men sånn altså ikke virkeligheten. Og hvis vi bare går rundt og irriterer folk med retorikken vår, og innfører symboltiltak som egentlig ikke har noe særlig klimaeffekt, så synes jeg vi skal holde oss unna det. Har vi noe? Vær så god. Egil Thomsen. Ja, nei, men vi får jo ydmykt lytte til politikerne. Vi skal jo ikke gjøre annet enn det som innenfor de rammene de trekker opp. Men det vi opptatt av at det bringes mest mulig fakta inn i debatten. Og det som vi i utgangspunktet synes var mest spennende ved den rapporten fra Fremtiden i våre hender, det var jo at det tallet de presenterte som vårt tap var langt høyere enn det vi selv har regnet oss frem til. Når du så konkluderer med at det egentlig ikke har noen effekt, så ble jeg overrasket på klima. Og da jo spørsmålet, hvilken effekt har det på det helsepolitiske? Og da du inne i hele alkoholpolitikken, og den diskuteres sjelden når man diskuterer sexfri. Det sånn at den alkoholen som selges over norske lufthavner, Avinors lufthavner, 8%. Og den fallende. Og den fallende fordi at det også fallende som andel av passasjerveksten, fordi at det utlendinger som kommer, og de ikke interessert til å kjøpe taxfree. De har ikke fått med seg hvor dyrt det da. Så det mulig til å jobbe litt med det. Men uansett, det går nedover. Så det bildet som skapes av at det som handles på taxfree økende og ødeleggende for Vinmonopolets posisjon, feil. Det feil. Og det bedre at man handler på Arlanda og legger en penger der enn å gjøre det i Norge? Det tror jeg ikke. Og så det ikke noe særegent at vi handler alkohol i Sverige. Svenskene handler i Danmark, danskene handler i Tyskland, og tyskerne drar vel til Polen, antar jeg. Ikke sant? Så dette her handler om prisforskjeller mellom land, og ikke en taxfree-ordning. Fremtiden i våre hender, nå trekker de ned på en måte. De trekker dette argumentet veldig langt om at det ikke hadde noen klimaeffekt for noe å ha det. Ja, altså det rett og slett en feil gjengivelse, og alle på en måte, flere liksom tar det jeg sa, og så drar de det liksom ett eller to skritt videre. Altså jeg sa at det har en moderat klimaeffekt, og så sier Høyre Arbeiderpartiet at det har en liten klimaeffekt, og så sier han at det ikke har noen klimaeffekt. Den ikke jeg med på, ikke sant? Men jeg er enig med deg, Stefan, at man skal være litt sånn forsiktig med å bare selge inn liksom fjerning av taxfree-kvoten som et måte, utelukkende klimapolitisk virkemiddel, og det derfor også jeg drar opp de helsepolitiske spørsmålene. Det tydeligvis da du ikke så veldig opptatt av, men det på en måte, det jo liksom, det får være din sak. Jeg synes også litt med at liksom, både Høyre og Arbeiderpartiet sier at nei, vi ville aldri gjort dette i dag, innført dette i dag, men da jeg litt sånn skuffet på vegne av mine folkevalgte, hvis de på en måte sier at vi vil aldri innført i dag, men siden vi har det, så skal det bare fortsette. Og da har dere egentlig sagt at det er en dårlig ordning, eller en pussy ordning, som vi skal la fortsette, fordi det litt sånn for vondt og vanskelig å løse det. Og dermed har dere egentlig på en måte spilt hele poenget, eller problemet over til Avinor, og det litt sånn urettferdig, for det ikke Avinors skyld at taxfree-ordningen eksisterer, det veldig kort, så må vi over til Naturvernforbundet. Veldig kort skal jeg si. Jeg sa at jeg for ordningen, fordi jeg mener at det en ubyråkratisk måte å finansiere dette system på, som jeg tror vi trenger. Og så, bare siden du sa at jeg var så opptatt av de helsepolitiske konsekvensene, altså, Norge har vestens strengeste alkoholpolitikk. Det skal vi fortsette å ha. Var det en regjering som har satset på behandling av rus, folk som lider med ruslidelser, så det denne. Men det jo ikke et tema for dagens. Men det som litt rart da med denne ordningen jo at man får, i hvert fall når man mor til fire barn, som da, du kommer hjem fra tur, og så skal du lose folk gjennom denne, for å si det sånn, utstillingsvinduet av sprit og tobakk. Men man pusher jo da, situasjonen jo at man egentlig vil ha mindre alkoholforbruk og mindre flyging. Så da pusher man alkohol, som man da kan drikke mer av fordi det billig, for å kunne subsidiere flybilletter som man egentlig burde hatt mye mindre av. Så det på en måte en ordning som får at man drikker mer og flyr mer, og begge deler vil man egentlig ha mindre av. Det synes jeg litt ulogisk med hele ordningen.
Ja, det jo ingen som... Ja, det synes ikke jeg. For det, for, det første så er det ingen som flyr fordi at de kan kjøpe tax-free. Så vi må ikke gå ned på det nivået. Det er ingen som tenker, nå skal jeg spare litt penger på alkohol, så da tar jeg meg en flytur. Men det som kan skje, da jeg satt med mannen min her om kvelden og skulle til Stockholm, så skulle jeg ta toget, det kostet meg 1290 en vei, og han skulle til Praha 400 kroner med fly. Jeg skulle ta tog. Det var tre ganger så billig å dra, eller tre ganger så dyrt å dra med tog til Stockholm i forhold til Praha. Men da tenker jeg, kan det være sånn at en del flyselskaper tilbyr billetter for en rimelig penge, fordi at man vet at man kan gjøre det, fordi at man ikke trenger å betale så mye på flyplassen, fordi den tjener mye på tax-free. Er det en problemstilling? Nei, det er ikke det. Og jeg mener at vi skal også være veldig forsiktige med å si at det å fly i Norge, eller fly fra Norge, er veldig billig. For det er ganske mange mennesker i dette landet som ikke sitter med den opplevelsen, og som av og til trenger å fly enten i jobbsammenheng, eller fordi de skal ta med familien sin på ferie. Så jeg mener argumentet står, tax-forordningen finansierer dette nettet som vi dessverre, kan man si, trenger i Norge. Og det er heller ikke det viktigste klimatiltaket vi kan gjennomføre. Det handler om kvoter, det handler om avgifter. Så var det Naturvernforbundet du vil kommentere, og så er det Arbeiderpartiet og Grønn Ungdom og Avinor. Ja, jeg synes det er greit å slå fast noen ting først. For det første, så tror jeg ingen her som er talspersoner for å kvitte seg med distriktsflyplassene. Det kan vi ordne uten problem. Vi har veier, og vi har jernbaner rundt i dette landet som finansieres over statsbudsjettet. Det er fullt mulig å sikre. Så dette med flytrafikkvolumet, det har heldigvis ikke vært noe sånn latterliggjøring enda av det med å fly mindre, men ofte så er det veldig lett å slenge noen sånne kommentarer at skal tilbake til steinalderen. Det som er det viktige her er jo den sterke veksten som det legges opp til. Og jeg vil gjerne også at det flys mindre, men det viktigste er jo å stanse den planlagte veksten som Avinor står i front for. Så er det det med tax-free, bare en kort kommentar på det. Der har vi jo, Norge er jo med i EØS, så vi er en del av veldig mye av det økonomiske samarbeidet i Europa, men vi har valgt å stå utenfor akkurat den biten som går på tax-free. I EU så ble jo tax-free mellom EU-land avskaffet rundt 2000. Og det kunne vi ha gjort på samme måte som EU gjorde det. Vi kunne vært med på det, og det er ikke noe logisk å ikke være med på det, men å være med på andre deler av det økonomiske samarbeidet. Og nå er tiden knapp. Nei, det går fint. Så bare en liten kommentar også dette med biodrivstoff. Biodrivstoff er absolutt en mulighet, og biomasse er viktig i mange sektorer. For de som vil bruke masse biodrivstoff, de må ha en plan for hvordan den brukes best mulig, og hvordan du får størst mulig klimaeffekt. Og da er det viktig å tenke på, er det nok til alle de andre formålene som dette her må brukes til? Om vi da skal fly mer for å svie av den biomassen til det. Men tenker du da på at på en måte alle griper til biodrivstoff for å gjøre noe med sine utslipp, at det er løsningen for litt for mye egentlig? Regnestykket går ikke ihop. Ja, altså vi skal kutte utslipp i alle sektorer, og vi skal kutte utslipp i hele verden. Og vi har en viss mengde biomasse tilgjengelig. Verden har også en viss mengde biomasse tilgjengelig. Det er ikke sånn at det blir mer tilgjengelig biomasse fordi vi flyr mer. Tvert imot, eller tilgjengeligheten er lik, men det blir mindre igjen da til andre sektorer. Og så jeg føler at det er veldig lett å gripe til det korte biodrivstoff og si at dette skal vi bruke, om det er plastindustrien, om det er byggesektoren, om det er hva skal jeg si, smelteverk eller andre reduksjonsmiddelbruk av biomasse da, i industrien, eller det er plast, ikke sant? Så den planen må på bordet, sånn at vi ser at vi faktisk kan bruke den. Realistiske tall på hva som er tilgjengelig på bio, og hvor mange som vil bruke det. Så var det deg, Egil. De skal på Stortinget åpne Stortinget klokka 10, så politikere må jo få lov til å si litt mer enn de andre, så må dere snike dere ut, sånn, så kan vi andre holde på til nærmere 10. Ja, du skulle kommentere dette med tax-free. Ja, det ble kommentert her at Avinor ikke trenger å være selvfinansierende, men jeg tror jeg snakker på vegne av en ganske bred finanskomité når en ønsker at i størst mulig grad Avinor skal være selvfinansierende. Og det var derfor jeg begynte med at tax-free-modellen har tjent oss
godt frem til nå. Og så ble jeg beskyldt av fremtiden våre hender for å dra deres rapport litt langt, men min uttalelse ble også dratt litt langt, fordi det jeg sa at jeg skeptisk til taxfree-ordningen. Optimalt sett så skulle jeg ønske å ha avskaffet den, men det altså en helsepolitisk begrunnelse, og at den verner om vinmonopolet på en bedre måte enn i dag ved å gjøre det. Men så viser jo nettopp Praha-eksempelet ditt at det viktigste mest overfor, mener jeg, når det gjelder klima og luftfart, er å få til rett CO2-prising av luftfart. CO2-utslipp i luftfarten, innenlands og utenriks, er under priser, og det er utrolig viktig å få til. Stefan nevnte internasjonalt samarbeid, det er viktig. Få til en bedre flypassasjeravgift. Nå har Arbeiderpartiet vært imot innførelsen av flypassasjeravgiften. I alternativt budsjett nå, så hvis det går gjennom, så reverserer vi ikke den, men vi skriver at vi ønsker en bedre flypassasjeravgift, en bedre avgift på CO2-utslipp fra flytrafikken. Grønn Ungdom ved Anna Kvam. Ja, altså, med all respekt å melde, så tror jeg det går an å forklare og også vise at det er moderne å ikke finansiere mer fly med mer alkohol, uten at det betyr at man blir en sånn Marius-genser-nisse fra 80-tallet. Og det andre som jeg synes er litt spesielt, er at denne argumentasjonen med at vi for eksempel ikke skal avskaffe tax-free-ordningen fordi at klimaeffekten ikke er så stor, og at da blir det bare irriterende symbolpolitikk, den type retorikk går litt igjen også, mener jeg, i Høyres program, hvor man også sier at man vil avskaffe flypassasjeravgiften til fordel for noe som fungerer mer effektivt på klima. Men er ikke da den eneste mulige konklusjonen at man må ha en mye høyere avgift, og at man må i stedet for taxfree-ordningen må velge seg en høy flyseteavgift, fordi det er det som har effekt. Men jeg kan ikke huske å ha hørt noen gang at Høyre går med på det, at det er det som er problemet med flypassasjeravgiften, at den er for lav. Så det man konkluderer med da, i stedet for å føre det man mener er symbolpolitikk, er jo egentlig ikke gjøre noen ting da. Og det er veldig synd, for det er helt riktig, sånn som Holger Slaupitz fra Naturvernforbundet sier, at nå planlegges det for en vekst i den type reisevane vi har, som er aller mest klimaskadelig. Vi skal gå over på dette med avgifter, men først har vi noe, og nå kan du endelig få kommentert på dette. Ja, nei, altså, jeg skal ikke dra taxfree-debatten lenger, annet enn å si at det er, jeg tror at Stortinget har bestilt en utredning fra regjeringen for å få flest mulig fakta på bordet, for å ha et grunnlag for å ta stilling til dette fremover. Den synes jeg skal gjennomføres, få gjøre den så seriøst og ordentlig som mulig, og så vil den gi svar på hva som er det rette å gjøre fremover. Men for oss, mulig ikke det er det for fremtiden vår henne, men for oss i Avinor så er 2,5 milliard kroner veldig mye penger. Og så er det er ikke forskjellen i pris mellom vinmonopol og taxfree er viktig, men det er mellom landene. Pris mellom landene som avgjør hva du velger å handle. Og så synes jeg vi skal komme over og diskutere hva som kan gi effekt over tid. Og, 30, og det ambisjonen som du trakk opp i forhold til biofuel eller elektriske fly, ikke for ambisjøst den. Den tror jeg fullt og helt på. Vi går til Høyre her når det gjelder avgifter. Bør det bli dyrere å fly? Altså, avgiftssystemet er jo helt genialt egentlig, for du kan legge avgifter på det du vil ha mindre av, så kan du redusere avgiften på det du vil ha mer av. Så kan man ta i bruk avgiftssystemet her, enten ved bilaterale avtaler land imellom, eller også rett og slett gjøre det dyrere å fly innlands. Altså, jeg synes det vi hørte om bilaterale avtaler var veldig interessant, og det var jeg faktisk ikke klar over, så det var veldig nyttig for meg å høre. Når det gjelder, så det var jo dette flertallet som sitter nå, som innførte flypassasjeravgiften. Og så ser man hvor mye effekt den har, at det kanskje er mest en fiskal avgift, men at den har noe effekt, kanskje. Den er rett og slett for liten, den måtte være høyere hvis den skulle ha effekt. Du må huske på at i Norge så betaler vi også i tillegg CO2-avgift, og 80% av luftfarten her til lands er en del av kvotesystemet. Så jeg er egentlig mye mer tilhenger av å bruke de gode virkemidlene. Det kan i fremtiden også gjøre det noe dyrere å fly. Det er ikke noe vits å legge skjul på det. Hva tenker du på da? Ja, altså hvis kvotene blir dyrere, altså noe av problemet med kvotemarkedet er jo at kvotene er for billige. Når det gjelder luftfart så er jo problemet at kvotene ikke gjelder på internasjonale reiser og så videre. Så hvis vi klarer å få til et godt system her, så kan nok det føre til at reisene blir dyrere. Men jeg mener det er et mye mer effektivt virkemiddel og system for å få dette ned. Men så må vi huske en ting, og det er at hvis disse selskapene som driver og utvikler
de nye flyene, fremtidens fly, og jeg synes det alltid så gøy når det foredrag med Zero, fordi da ser fremtiden så veldig nær ut alltid, og veldig sånn Star Trek-aktig fly og sånne ting, det gleder jeg meg veldig til. Men det tar jo sin tid, dette. Ja, da, men hvis de skal ha råd til å gjøre det, så det også avhengig av at de har noen inntekter, og det betyr dessverre at disse selskapene som selger fly, de må klare også å selge fly fremover, for at de skal kunne ha råd til å utvikle denne nye teknologien, dessverre. Men det fremstår her som det kan ta veldig lang tid før man får reduksjon i CO2-utslippene på flytransport i Norge, egentlig. Ja, altså utslippene i Norge er jo, selv om det har gått, noe, altså, gått oppover, så er jo utslippene i Norge nå de siste tre årene på norsk luftfart heldigvis på vei ned. Det er bra, og vi må jobbe for at de utslippene fortsetter å gå ned. Men som sagt, så er det viktig at vi klarer å bruke disse internasjonale avtalene. Den markedsmekanismen, den fungerer ikke godt nok i dag. Det er synd at den begynner frivillig. Jeg håper vi klarer å legge økt press på disse avtalene. Her er det mye arbeid som gjenstår for dere på Stortinget. Egil Knudsen, du vil kommentere på dette med avgifter. Bør det bli dyrere å fly, og når bør det i så fall bli dyrere å fly, og hvordan skal man gjøre innretningen der? Ja, jeg tror det på sikt blir dyrere å fly. Hva betyr på sikt her? Nei, hvis Arbeiderpartiet får gjennomslag for vårt alternativt budsjett og Høyre sitt programforslag om en bedre flypassasjeravgift, som bedre adresserer CO2-utslippene, enn dagens avgift, så tror jeg det innen få år kan bli dyrere å fly i Norge. Og det sånn, Stefan sa innledningsvis at han skal være forsiktig med å si at det er for billig å fly, fordi at det er noen som ikke har råd til det, men den gjennomsnittlige flyger i Norge og utenriks tjener godt over gjennomsnittsinntekten. Og i så måte så er det jo også dette her tax-free-salget. Mange har jo kritisert det at det subsidierer en gruppe som har mye høyere inntekter enn gjennomsnittet og som ikke får tilgang på det markedet. Men dette med prisen på fly, det har jo blitt, jeg husker jeg jobbet på Stortinget i 1989, og da når vi skulle hjem så kunne man gjøre det liksom, jeg var ikke representant av en rådgiver, da var det to ganger i år at man hadde råd til å fly, for det var så svinedyrt. Men nå kan jeg dra på Langelg til København nesten hver helg hvis jeg vil, hvis jeg bare planlegger litt. Ja. Så det har blitt vanvittig mye billigere å fly. Ja, ja det er vanvittig billig å fly, og jeg synes det er også litt sånn, det må kunne gå an å si det, og det må også kunne gå an å si det, og samtidig vise at man har selvfølgelig forståelse for at når man snakker om hva som er dyrt og billig, så vil jo det slå ulikt ut for folk avhengig av hvor mye de tjener. Men jeg bare registrerer at ja, Høyre for eksempel er ofte interessert i å snakke om at vi ikke skal snakke om at det er billig å fly av hensyn til for eksempel lavtlønte når man diskuterer avgifter, men man må kunne både diskutere eller ha liksom skattepolitikken og hvordan man driver fordelingspolitikk som en diskusjon, og så avgiftspolitikken kan man på en måte også ha parallelt. Jeg tror ikke at det viktigste tiltaket i Norge for å redusere fattigdom for eksempel er å holde flyprisene nede. Og det er, men virkelig da, det er altså sånn at når man vet at det å fly til New York tilsvarer det utslippet fra biler som jeg tror var regnestykket til det var deg det, ja. Når man ser de tallene og ser hvor mye sånn, en sånn lang utenlandsflytur har, og så sammenligner prisen etterpå, så er det jo egentlig helt absurd at det er så billig. Det er så vanvittig feilpriser i forhold til det avtrykket den reisen har, og det systemproblemet er det politikernes oppgave å gjøre noe med. Og jeg kan heller ikke forstå hvordan det skal være mer effektivt i et klimaperspektiv å gå liksom omveien om det massive arbeidet som kommer til å ligge i EU for å få kvoteprisen opp. Det er jo et kjempeprosjekt som vi sliter mye med allerede, at kvoteprisen er så lav. Når man i stedet for bare kunne valgt å legge en høyere avgift på å fly her hjemme. Jeg skjønner at det er en stor politisk kostnad, men da er det jo jobben for sånne fra sånne partier som meg da, å si at det er det vi burde gjøre. Kort til deg, og så har vi Nord. Ja, jeg synes det kom noen gode signaler både fra Høyre og Arbeiderpartiet på at de vil gjøre noe med avgiftssystemet som kan gjøre at du må betale mer for forurense. Det er bra. Men jeg tenker Stefans tro på kvotesystemet, jeg er også tilhenger av kvotesystemet. Jeg tror det er en bra måte å kutte utslipp på, men vi vet at det har mange mangler. Det er for lite stramt, og det omfatter for lite. Men hvis du skal i hovedsak støtte deg på kvotesystemet, så tar dette her veldig lang tid. De forhandlingene som var i forbindelse med denne ICAO-saken, og vi vet hvordan det er i Paris, og de forhandlingene, det er kjempetungt. Det er sterke krefter som slåss mot alt som er å betale på internasjonale reiser.
Jeg ser folk I salen her som har vært med på dette her I, fra norske myndigheter, og jeg tror ingen vil legge skjul på at det veldig vanskelig å få med bremseklossene internasjonalt på det her. Så dere må se mulighetene også til å utnytte det avgiftssystemet som vi har, bilaterale avtaler, kanskje begynne med våre naboland EU og så videre, men også utvikle den passasjeravgiften som jo dere også har sagt at må bli bedre, og at den skal bli bedre, det må bety at avgiftene øker særlig på det som forurenser mest, og da det gjerne også på de flyreisene ut av EU som ikke har noen kvotepris I det hele tatt, som de mest logiske å øke først, nettopp fordi det forurenser mest og så avgiftsfritatt som det går an å bli. Kanskje et kjempefint opplegg å begynne med nordisk samarbeid da. Skandinavia, at man begynner der med de bilaterale avtalene. Vær så god, Avinor. Ja. Altså, som jeg var inne på, så det jo da mulig å få politikerne å dytte dette I en retning ved å se på hvordan avgiftene som man tar inn anvendes. Det en mulighet. Og så vi enige om at hovedutfordringen internasjonal flyvning, langdistanse. Og det betyr at norske flyselskaper som da primært jobber I Norge, det ikke heldig hvis de utsettes for særordninger som gjør at de får andre vilkår enn det som gjelder internasjonalt. Marginen bittesmå den innenfor flybransjen. Og når utfordringen internasjonalt, så må du ha internasjonale løsninger for at vi skal kunne løse dette over tid. Og så bare siste poeng. Vi fremstiller flyvning som et sånt der vestlig velstandsfenomen. Erik Solheim sa det veldig bra for noen år siden. Han sa at det å fly, at folk transporteres på tvers av landegrensene internasjonalt, det beste middel for utvikling. Og for fattigdomsbekjempelse, for at vi får folk rundt, næringer utvikler seg, og det må vi ha med oss. Dette her ikke, og når vi sitter I Oslo, så tenker vi ikke så veldig mye på behovet for å flytte seg lenger ned nord I landet eller vest I landet. Det det vi må ha med oss når vi har perspektiv på dette. Men det har jo noen omkostninger når det gjelder CO2-utslipp da, vær så god. Jeg helt enig I det. Jeg skjønner godt at det litt sånn behagelig for politikerne å ikke... eller på en måte bare lene seg tilbake og si ja, vi har den taxfree-ordningen, da får vi løst dette småflyplassproblemet og slipper å på en måte prioritere det opp mot andre hensyn I statsbudsjettet. Jeg skjønner det, men jeg synes det en på en måte litt sånn litt for tilbakelent holdning. Jeg veldig glad for at både Høyre og Arbeiderpartiet I sin partiprogram har slått fast at prinsippet om at forurenser skal betale. Og jeg skulle gjerne sett det også I deres forslag til statsbudsjett og ordning av når det gjelder flytrafikken. Et litt poeng til biodrivstoff til slutt, fordi en av de, man kan si mye om det, men en av de på en måte, positive effektene av å ha et omsetningspåbud for biodrivstoff at det blir mye dyrere, som Kåre Gunnar har illustrert tidligere, i hvert fall I en mellomperiode. Og det vil jo være en ganske elegant måte å øke prisene på å fly og få ned trafikkveksten, sånn at det på en måte, samlet sett vil være behov for også mindre biomasse for å løse det problemet. Det en litt sånn enkel løsning å bare sette el eller bio foran gårsdagens løsninger, og så liksom lene seg tilbake og tenke at da løses alt. Men på en måte, som en del av en større pakke med en innenfor en strategi om å redusere klimagassutslippene fra fly, så kan det godt fungere. Egil Knutsen, for biltrafikken så har jo dere på Stortinget satt noen klare mål for fremtiden. For eksempel, ingen fossilbiler skal selges etter 2025. Hvorfor kan man ikke ha, eller burde man ha, tilsvarende klare politiske mål også for luftfarten? Ja, jeg tror det kommer, men luftfarten litt senere ute enn biltrafikken. Det har skjedd mer på teknologien. Det har vært lettere å få inn ny teknologi I bilparken, og det har skjedd mye raskere på grunn av et større marked. Men så har jeg understreket igjen og igjen her I dag at jeg tror vi også trenger innenlandske tiltak. Det over 1 million tonn CO2-utslipp per år på innenlandsk lufttrafikk. Jeg uenig med Avinor der, som sier at dette kun et internasjonalt problem. Og det som om Raymond Johansen I Oslo skulle sagt at nei, vi slipper bare ut 1 million tonn CO2 I året. Det et internasjonalt problem, vi skal ikke gjøre noen ting. Det sier selvfølgelig ikke byrådet eller bystyret I Oslo. En kutte utslipp så mye en kan. Og det mener vi også må gjøre med flytrafikken. Først og fremst ved å prise CO2 bedre. Og derfor så tror jeg også at det norske Stortinget og forhåpentligvis denne eller den neste regjeringen kommer til å gå foran og prise CO2-utslipp fra lufttrafikken. En må begynne innenlands, vise hvilket system vi ønsker, og det tror jeg den innenlandske lufttrafikken blir pålagt I andre sektorer. Kan du si noen tidsperspektiver her?
Nej, alltså det är jag usikker på. Altså, nå föreslår med till statsbudgetet nå att den ska införa eller komma upp med en bättre flygpassageraravgift. Nå glömde jag ut vad jag skulle säga till slut. Men i alla fall en må reducera utsläppen här hemma. Britterna för exempel har ju ett fascinerande system syns jag. De har ett prisgolv i kvotesystemet sitt. Och att den efter vart kan börja diskutera såna ting också i Norge i sektorer där CO2-utsläppen till nå har varit underprisade. Tack. Hårete mål och hårete på måte ändringar i avgifterna så vidare har ført till att man har gjort stora ändringar när det gäller elbil eller transporten på väg. Ja, när ska man sätta sig tillsvarande mål för luftfarten i Norge tänker där i höyre? Jeg synes det et ganske spennende spørsmål, fordi er det en ting som er sikkert, så er det at ambisiøse mål når det gjelder bil virkelig har hjulpet. Altså vi ser nå at utslippene i transportsektoren går ned, mye på grunn av det som skjer på elbilfronten, og det er fordi at du har hatt mål, men du har også hatt veldig, må jeg bare si, sterke virkemidler som har fulgt med de målene. Så det å sette slike mål også for flytrafikk og komme med de sterke virkemidlene, nøyaktig hva det skal være, som kan være sammenlignbart sånn sett, det kan ikke jeg si her og nå, men det er jeg absolutt positiv til, og det tror jeg egentlig luftfarten også er, for det handler også om deres legitimitet til å kunne drive med det de driver med. Avinor først, og så Grønn Ungdom. Ja. Og selv spørsmål fra salen. Avinor mener altså ikke at det ikke er et problem. Det som foregår i Norge. Men med de tiltak vi ser kan komme, så tror jeg at det er fullt mulig å løse utfordringen klimamessig i Norge. Verre er det å se hvordan vi skal løse det internasjonalt. Det var mitt poeng. Og kommersiell flyvning i 2030, det skal vi få til. Det vil si, vi flyr jo ikke da, men vi er på en klare til å lande på det. Dere må gå hvis dere skal rekke opp til Stortinget klokka 10, men dere andre kan bli 2 minutter til. Det var Grønn Ungdom, så er det et spørsmål fra salen før vi runder av. Takk skal dere ha for at dere kom. Det var supert. Dere blir invitert igjen. Ja, da var det Grønn Ungdom som skulle kommentere her. Vær så god. Ja, nå forlater jo de jeg skulle adressere salen, men bare et sånn veldig, veldig konkret og helt ekstremt effektivt virkemiddel for ikke å legge til rette for økte utslipp fra luftfarten, ville jo være å la være å bygge ny rullebane på Gardermoen som forutsetter trafikkvekst. Men det er altså hverken Høyre eller Arbeiderpartiet med på, og så lenge de ikke er med på å la være med det, så synes jeg at den troverdigheten når de snakker om det å ønske og ville å kutte utslipp fra den sektoren er litt tynn. Vær så god, Naturvernforbundet. Ja, kom igjen. Man har altså ikke tatt stilling til om man skal bygge en ny rullebane, altså en tredje rullebane, og det må søkes om før man gjør det. Så skal man ta stilling til det basert på masse ulike kriterier. Så det ganske upresist. Ja, men da fortsetter jeg å krysse fingrene. Jeg vil bare legge til der at sånn som det legges opp nå, så er det jo ikke noe stortingsbehandling som er planlagt av den saken, men det har heldigvis Arbeiderpartiet og KrF gått inn for. Jeg regner med det siste jeg kommer til å si nå, det er at det Avinor sa om utvikling og reising internasjonalt, at det er bra med reising internasjonalt. Jeg tror det kanskje er det beste argumentet for at vi rike i Norge skal fly mindre, for at kanskje de litt mer fattige landene, hvis det er lov å bruke et sånt uttrykk, som ikke flyr så mye, skal få lov til å fly litt mer. Og det er nok, den store veksten på våre flyreiser er nok mer ferie og fritid til storbyer og litt sånt noe enn akkurat for å besøke land hvor de får en helt annen opplevelse å møte mennesker, men det er en stor diskusjon. Vær så god, det var et spørsmål fra salen. Du må reise deg opp, og så må du komme hit og snakke inn i den, så vi kan høre hva du sier, og de hjemme kan også høre hva du sier. Ja. Hallo? Veldig kort. Jeg heter Tonje Kristiansen, jeg jobber i Fremtiden over hender, og jeg tenkte jeg bare skulle utdype litt, siden det ble diskusjon om klimaeffekten, som var beregnet i rapporten. Og det som er beregnet her er jo den klimaeffekten, den direkte effekten av avvikling av taxfree-ordningen, altså den priseffekten som det får på etterspørselen. Og da er det bare de offisielle utslippstallene beregnet, men det man ikke ser her er jo den effekten det får på det som Borgar Åmås prøvde å belyse, at det er de lange, lange reisene, de internasjonale, som står for de store utslippene. Og det er ikke med i de offisielle utslippstallene. Sånn sett er jo, selv om
det her bare en av mange virkemidler som brukes som for at forurenser betaler prinsippet skal virke og ikke motsatt. Men det vil i tilfelle være veldig målrettet for å begrense nettopp de reisene som har størst utslipp. Takk skal du ha. Da var det et spørsmål til I salen, og så runder vi av. Nei, det var vist ikke det. Da, ja, kom igjen, da må du komme hit, sånn at de som sitter og ser på hjemme også kan høre spørsmålet. Du må først fortelle hva du heter, og så kort. Ja, mitt navn Kjell Erik Onsrud. Jeg leder av For Jernbane. Vi en frivillig organisasjon som jobber for at det skal satses mer på jernbanen med hensyn til miljø og helse. Tog, høyfartsbanen har ikke vært nevnt som virkemiddel her. Ved presentasjonen, en av presentasjonene tidligere viste at våre hovedluftfartsretninger innenlands ligger på Europatoppen. Naturvernforbundet kom med en veldig grundig rapport for 9 år siden, hvor de så på en livsløpsanalyse for moderne transportsystemer, og konklusjonen var at man kunne oppnå betydelige klimagevinster hvis man bygde høyfartsbaner, flerbruksbaner i transportkorridorer med betydelig biltrafikk og lufttrafikk. Så ja, gjerne få en kommentar på det fra panelet. Det har vi rett og slett ikke tid til, for nå klokka 10. Så da får det bli neste klimafrokost, eller klimafrokosten etter der, og alternativet til luftfart. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk til alle hjemme også som har sett. Neste arrangement I Klimastiftelsens regi, det 23. november på Internasjonalen klokka 6:30 på kvelden. Der skal vi diskutere statens klimarisiko, blant andre med Martin Skanke som leder klimarisikoutvalget til regjeringen. Så må dere gå inn på energi og klima og så lese mer om luftfart der, for dere kommer til å skrive en del om det fremover. Der kan dere også abonnere på et ukebrev fra energi og klima der dere får nytt stoff hver uke om blant annet dette og mye annet. Tusen takk til dere I panelet. Tusen takk for gode fremføringer. Takk skal dere ha. Og takk til Kavli-fondet som har betalt frokosten.